den siste innom Pascal Suger, som nesten kom på skåringslista der. Helt fri på første serie. Fortsetter å spille bra. Så er jo kanskje stoppet problemet til Arsenal mindre enn mange trodde. Kolo Touré har jo vikariert, eller spilt, får vi heller si, til toppkarakter tidligere i sesongen. Fint igjen av Pires, stopper den. Thierry Henry kommer mot Rigott. Slår en tidlig mot Canu. Pires!